Velkommen til del 1 av 10 små episoder om såpelaging. I denne episoden skal vi se på hva som trengs for å lage såpe, og at du faktisk kan lage såpe av ingredienser du kanskje allerede har. Her er noen av mine såper. Mange tenker nok at såper i sterke farger og med mye mønster er fulle av tilsetningsstoffer og usunne ting. Det er feil. Mine såper inneholder bare godsaker, og alt, kanskje bortsett fra én ting, kan spises. Her skal du få en oversikt over hva såpene mine inneholder. Først skal vi se på oljene som brukes. De fleste av dem finnes allerede på kjøkkenet, eller så er de bare en liten svipptur på butikken unna. Vi skiller mellom flytende oljer eller harde oljer, eller såkalt smør. Først er det de flytende oljene vi skal se på. Rapsolje kan brukes. Olivenolje kan brukes, men det er viktig å kikke på innholdet, sånn at du er sikker på at ikke det er olivenolje som er blandet med en annen olje. Og solsikkeolje kan brukes. Disse fire er lett å få tak i på en vanlig butikk. Oljene du ser nå fremover, søt mandelolje blant annet, er litt vanskeligere å få tak i på vanlig butikk, sånn som riskliolje og den forrige, men Asia-butikker har de her. Lakserolje, merkelig nok, veldig bra i såpe. Det er også en del harde oljer eller smør i såpene. Det er viktig for at såpene skal bli harde, blant annet. Delfiafett kjenner vi alle til fra jula, vil jeg tro. Det er kokosfett og veldig bra å ha i såper. Det kan bli dyrt å kjøpe mye delfiafett, så jeg kjøper de fra England, kokosnøttolje. Den neste olja er en omstridt olje. Jeg vil bare forsikre om at jeg kjøper palmeolja fra leverandører som kan garantere at den er bærekraftig i høsta. Tidligere hadde jeg shea-smør i såpene mine. Nå har jeg gått over til kakaosmør. Veldig god i såper. Ikke lett å få tak i her i landet, så den kjøper jeg også fra England. Kaustisk soda brukes i såpene. Det høres rart ut, men hvis du tenker deg om, så for eksempel lutefisk er også laget med kaustisk soda. Det er viktig å følge sikkerhetsregler når du bruker dette middelet, for det er etsende. Først så går jeg gjennom dette fra Biltema. Brukte det i begynnelsen, men har sluttet med det fordi at det bare er en konsentrasjon på mellom 60 og 90%, og skal en lage såpe, så må konsentrasjonen være over 90 og så nærme 100 som mulig. Dette produktet ligger mellom 90 og 100 og er ypperlig til å bruke i såpe. Bare husk igjen, vær forsiktig med dette stoffet. Hansker og beskyttelse er viktig. En kan ha mye annet gøy i såpe også. Jeg skal ta en video om det litt senere, blant annet havremelk og kokosmelk og forskjellig. Jeg synes altså at geitemelka er helt fantastisk å bruke såpe, fordi at pH-verdien er så lik huden vår sin, så den gjør huden god. Farver og lukt er et eget kapittel som kommer senere. Naturlige farver og naturlig lukt. Essensielle oljer er mye brukt. Og farvene som brukes, det er også samme type farve som for eksempel brukes i øyeskygge. Så det er helt trygt for huden. I den neste og de neste episodene går vi mer i dybden. Blant annet så ser vi på hvordan du lager såpene, hvordan du lager oppskriften, hva du kan ha i og fremgangsmåte. Veldig bra hvis du liker denne videoen, abonner på kanalen og putter en kommentar ned i feltet. Det hjelper veldig for min kanal.
Og så vil jeg bare si at såpene kan kjøpes på bybente.shop eller på Etsy-sida mi. Jeg har mer informasjon om det i beskrivelsen under videoen. Så vil jeg bare si takk for at du så på, så håper jeg at jeg ser deg ved neste video. Det blir cirka kanskje 2 per uke i mai, og så får vi se hvor mange det blir i juni. Ha det fint!